Paris for 2 år siden. Og himmel og hav, jeg var sikkert en av de første som svimte ut forbi København. Men vi kom oss fram. Det var helt fantastisk. Det er jo galt bra. Ja, det er kjempegreier. Litt offroad også. Ja. Nå må vi ha. Skal si de leverer på Team Rynkeby. Ja. Det er det du får liksom alt. Det er natur på natur på natur. Ja, da. Stein! Thank you.
det fantastisk.
stige neste. Okay, jeg kan følge det. Sammen til sidst.
Rynkeby God Morgen Haugalandet. Og her kommer de.